Hei, jeg heter Roar Uthaug, og jeg regissør av Troll. I dag skal jeg ta dere gjennom noen av mine favorittscener. En av mine favorittscener jo sekvensen på Hundefossen. Både fordi Hundefossen et sted jeg dro til som barn med foreldrene mine, så det har alltid vært en viktig del av oppveksten min. Og da få komme dit og få et svært ekte troll til å vandre rundt der var veldig gøy. Der fikk vi kjempegod hjelp av lokalsamfunnet og av skoleklasser, og vi hadde over 400 statister som løp skrikende rundt I parken der, og vi hadde flere kameraer, droner og second unit som filmet samtidig. Så det var et skikkelig puslespill å få til hele scenen. I tillegg så filmet vi jo hovedskuespillerne våre I et LED-studio etterpå, hvor de sitter I helikopter. Så alle de elementene måtte vi jo da få til å komme sammen I etterarbeidet. Og det var veldig gøy når man begynte å se at scenen tok form. En annen utfordrende scene var den scenen hvor trollets øye åpner seg for første gang. Den locationen var ganske vanskelig å komme til, så der måtte alle skuespillere og alle bakkamera, alle måtte bære et par kamerakasser hver når vi skulle komme opp på locationen. Og når vi filmet der så blåste det jo, så alle skuespillerne sitt hår føyk I alle retninger, og kameracrew hadde problem med å holde kamera stille. Men jeg synes også at det ga en veldig intensitet til scenen, som jeg synes den klær veldig godt. Det var jo også veldig gøy å kunne sperre av Karl Johan, hovedgata I Oslo, og få da iscenesette en scene som også var litt av selve inspirasjonen bak filmen, jo Kittelsens troll på Karl Johan. Og kunne stå på Karl Johan med alt kamerautstyret, og riktig nok bare, når vi filmer den, jo trollet bare en liten drone med et blinkende rødt lys på, men I etterarbeidet å se da Freia-klokka gå I tusen knass, og trollet stå der I all sin prakt, det var veldig stas. Troll streamer nå på Netflix, så ikke glem å se.